Da har vi gang med 8-4. Den er vanskelig. Boss til. En miniboss. Vi må ha tak i en nøkkel. For å komme inn neste dør. Nå er den veien åpen. Det røret er hvis du har glemt en rød mynt. Så kan du gå tilbake. Checkpoint. Boss fight. Boss til igjen, her oppe borte. Siste boss. Yes! Vi vant!
Da er det klart. Vi greide banen. Målet er der. Og så ga meg stjerne for 8-2. Det er kult. Skal jeg ta en banen til da? Ja, vi tar den her. Vi tar Super Mario Bros. 7-2 Master Quest Meat Boy versjon. Her er det mye sager. Oi. Mange sager. Her gjelder det ikke å brenne seg. Oi, jeg er bra på. Oi. Var det ordentlig? Så skal jeg spille et spøkelseshus som jeg er veldig glad i. Level nummer 2-3. Spøkelseshus i Super Mario Bros. 1 stil. Hahahaha!
Ja da. Man må jo ha PS-switch. PS-switch her nå. Nå må vi gjennom banen. Hva skal vi se? Gjennom her. Sånn. Opp der. Da er det bare å hoppe, og der er det blomst, og der er det dør, og... Der må vi dukke. Da skal vi ta 1-2. Her er det to veier å ta. Du kan gå over eller under. Avhengig av hvor du vil gå hen. Her er det bonusdeler. Åh, flaks. Dritflaks. Hey, Paisanos, it's the Super Mario Brothers Super Show. Da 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 da.
kull i. Nå ramler en stjerne her nå. Da skal vi ta også en level som jeg også er veldig stolt over. Det er 3-4. Denne banen har også level up spilt. Carl Martin Hogsnes greide å spille banen her. Han har klart å runde. Det er veldig bra. Da var det et liv. Det var det. Takk for at du så på. Det var mine baner.